denne uken av ukens vinneraksje. Ja, det gikk ned, ja. Nå bruker jeg fanden det der, ja. Den spakuller, den stoler jeg trykker, og den skal du ikke trykke på. Jeg tror det var Elin jeg som trykket på fader. Det, hva gjør vi her? Da var du opp igjen. Å, hjelp. Ja, det var han. Jeg tror altså. Men mens han gærne på det, så kastet han over lederne. Han fikk nye styremedlemmer, likte ikke hva de sa, kastet han ut. Har fått en veldig fin styreleder. Men nå har han fått en veldig fin styreleder på plass, som han virker å kommunisere godt med. Og han har fått en ny finansdirektør, som er ganske viktig. Og jeg tror det virker som han prøver en ny strategi, for han har vært veldig stille. Han skal røke fisken, ikke sant? Han røker fisken. Han, ja. De er verdens største røkelaks. Ja, nettopp. Så det handler om. Og da han ble tatt i fjor, for da var prisen så høy plutselig, ikke sant? Over 40 kroner. Så den laksen han kjøpte inn for å røke, ja. Kostprisen var for høy. Så fikk han ikke nok marginer på det ut, ikke sant? Men nå går det bra, altså. Ja. Det en... ja. Nå går det bra. Jeg tipper at Emilie skal opp og se repriser på den der. Ja, vi kan også nevne at en del sånne fôr... vi kan ta det. Ja, fôrselskapet går veldig bra. Og det er positivt med tanke på at Cermaq er jo... Fôr, det er Cermaq, det. Ja, og de leverer tall 3. mai, og da venter vi at de kommer til å levere mye bedre. Og der kommer jo også kanskje Marine Harvest inn. Ja. Har vi fått mer news på dette fôrprosjektet til Marine Harvest? Nei, det har vi ikke, og det blir veldig spennende å følge med på det, for det kan absolutt utvikle seg til å bli mer fôr der også. Men vi kan kanskje bare nevne sånn helt på tampen, at Direktoratet for naturforvaltning, de har nå lansert en egen villaksside for de som er interessert i villaks, hvor du kan gå inn og sjekke forholdene i de ulike elvene.